du meg, Jenny. I denne videoen her skal jeg prøve å holde meg våken i 24 timer. Og grunnen til at jeg skal gjøre det, er egentlig bare for å fikse opp i døgnrytmen min. Og jeg pleide å døgne hele tiden på videregående og ungdomsskolen. Men det er ekstremt lenge siden. Så jeg vil egentlig bare se om jeg greier å døgne. For at jeg skal ha gått 24 timer, må jeg holde meg våken til klokken 10 i morgen. Nå er klokken 8:30 på kvelden. Men jeg våkner til klokken 10 i dag. Teknisk sett kommer jeg til å være våken i mer enn 24 timer? For jeg bør jo ikke legge meg før i morgen kveld. Og da har det vel gått sånn 40 timer. Det spørs når jeg legger meg i morgen kveld. Skal jeg være våken i 40 timer? Vi får vente og se. Jeg begynner i alle fall med 24 timer. Og så ser jeg det an. Nå ligger jeg bare i sengen. Jeg skal jo holde meg våken i hele natt. Så jeg bare ligger her. Nå må jeg ta mat til slangen min Arne. Da har Arne fått middagen sin for en hel uke. Han spiser bare en gang i uken. Jeg har en veldig god idé, og jeg må ut i bilen. Noen i familien min tok parkeringsplassen min, så nå måtte jeg parkere langt unna. Klokken er 10 på kvelden, og jeg tenkte det at nå skal jeg ta og kjøre til McDonald's. McDonald's er sånn 40 minutter under huset mitt, så det er et stykke å kjøre. Men jeg skal jo være våken hele natten, så jeg trenger litt energi. Jeg trenger is. Så det er det jeg skal gjøre nå. Det er bekmørkt ute. Og jeg skal bare ta meg en liten tur til McDonald's. Det er så vidt ikke en eneste bil på veien akkurat nå. Og det er veldig beroligende å kjøre når det er mørkt ute. Nå er jeg på en parkeringsplass i nærheten av McDonald's, og jeg skal kjøre bort nå og gå gjennom drive-thruen. Det er veldig skummelt. Nå skal jeg gå og betale. Jeg er livredd for å kjøre inn i selve McDonald's-bygningen. Det kan ikke bare være meg. Jeg liker at dette er det jeg gjør med kvelden min. Jeg kan ikke kjøre med en is på gulvet. Jeg greier ikke å gire heller. Jeg er i andre gir. Hvordan greier jeg det? Det var noe spennende. Jeg kjøpte en ferskensmoothie. Fordi jeg elsker ferskensmoothie, så jeg måtte ha ferskensmoothie. Meg som griner fordi jeg er på McDonald's alene. Neida. Og så kjøpte jeg is. Jeg ville egentlig ha cookie dough, men de hadde ikke cookie dough. Så da kjøpte jeg med Oreo. Det her er ekstremt godt. Jeg kjørte med den på gulvet. Det gikk fint. Dette her er ganske smart gjort av meg. Selv om jeg er alene, så har jeg meg selv. Nå skal jeg bare sitte her utenfor lagunen og spise isen min. Du kan ikke si at dette her ikke ser godt ut. Det ser fantastisk ut. Dette her er en veldig bra start på døgningen. Nei! Pappsugerøret holder på å smuldre opp. Dette var en av de tingene jeg gledet meg til med å få lappen. Bare kjøre hjemmefra når som helst for å gjøre hva som helst. Jeg kunne bodd i bilen min i natt. Jeg begynner å kjøre igjen. Jeg er ferdig på denne parkeringsplassen her nå. Klokken er 11:30, så det er jo faktisk snart natt. Og døgningen min har jo så vidt begynt. Og det er et stykke hjemover. Hvis jeg hadde hatt bil uten tak, eller som man kan ta taket på, så hadde jeg 100% tatt ned taket nå, og bare kjørt i mørket og regnet med taket nede. Nå er klokken 12, og det er offisielt natt. Og jeg er enda ute og kjører. Jeg er på rommet mitt igjen. Jeg snakket veldig høyt, og alle sover. Jeg har to ting jeg må gjøre nå. En, ta av meg, fordi jeg har på meg to gensere. Og jeg må ta av meg den ene, som er under denne genseren her. Vekk med den genseren. Og ting nummer to. Husker jeg ikke hva var? En ting jeg faktisk må gjøre er å ta ut av denne hestehalen her. Fordi jeg har ondt i hodet. Fordi den er så stram. Det har gjort vondt ganske lenge nå. Så nå er det på tide å ta ut av denne hestehalen. Å nei. Jeg tror jeg har hatt denne hestehalen i litt for lenge. Nå har klokken blitt 10:30 på natten. Og jeg bare sitter i sengen min og ser på YouTube-videoer. Natten er ganske lang, så jeg må bruke litt tid på å bare gjøre ingenting. Men jeg er ikke trøtt da. Og nå er klokken snart 1 på natten. Og når klokken er 10 i morgen tidlig, har det gått 24 timer. Og jeg er ikke trøtt nå. Men det kan fortsatt fort gå galt. Nå er klokken 11:50 på natten. Og jeg har hentet meg en energidrikk. Dette er en battery. Jeg vet ikke hva jeg synes om battery. Det er godt. Men jeg liker best Red Bull. Men jeg skal drikke denne. For jeg, det går an å se det på meg. Jeg er litt trøtt. Jeg har glemt hvordan man døgner. Jeg håper dette kommer til å hjelpe, og at jeg blir litt mer våken. For nå føler jeg ikke meg så våken. Jeg har drukket opp hele energidrikken nå. Håret mitt så litt ut som sånn løvehår. Men jeg har drukket energidrikken nå. Den hjalp ikke så mye. Jeg er fortsatt trøtt. Det gir ikke mening. Klokken er 14:30 på natten. Det er gøy å døgne. Jeg bare ligger her og ser på ting og slapper av. Jeg er fortsatt trøtt. Men jeg er ikke så trøtt at jeg trenger å sove. Men jeg er ikke så våken at jeg greier å gjøre noe. Klokken er 15:50. På natten. Se på håret mitt. God morgen. Klokken er 10. Og hva betyr det? Jeg sovnet. Hva er galt med meg? Jeg greier ikke å døgne. Jeg bare gikk opp og lagde meg iskaffe.
I dag er det onsdag. Jeg føler at det ser ut som at det eneste jeg gjør er å sitte på denne stolen med denne pulten og drikke iskaffe. Jeg skal ta på meg noen andre klær nå. Jeg går så å si bare med denne genseren og to andre gensere. Jeg har et klesskap. Jeg har to fulle av klær, men jeg går fortsatt med de tre samme genserne hver dag. Så jeg skal prøve å finne noen klær nå, og så gjøre meg klar. Selv om klokken er 3:30, men det går fint. Nå har jeg gjort meg klar, og jeg har en plan. Jeg skal sette meg i bilen min og bare kjøre. Det var faktisk fint vær i dag, og nå skal jeg kjøre bil. Jeg får ikke ned håndbrekket! Det jeg skal nå er det at jeg skal kjøre og møte noen venner og holde avstand. Nå må jeg rygge meg ut herifra. Nå er jeg ferdig å være med folk. Eller, jeg er utenfor huset til Theodor nå, og jeg skal sove hos han i natt. Men ellers er jeg ferdig med å være med folk. Slapp snakkes vi. Takk for at du så på. Det var alt for denne videoen. Jeg greier ikke å døgne. La oss bare konkludere med det. Jeg tror dagene hvor jeg greier å døgne er over. Jeg har blitt gammel. Jeg skal prøve flere ganger. Hvis du vil, kan du følge meg på Instagram og adde meg på Snapchat. Og så snakkes vi i min neste video. Ha det bra! Rainy day.